Hei, og velkommen til denne presentasjonen som har fått titelen Ester Karlsson, var hun Belle Gunnes? For dem her som ikke vet hvem Belle Gunnes var for noen, så vil jeg foreslå å gjøre litt research på det først. Slå opp her på YouTube eller andre plasser på internett, og finne ut litt om bakgrunnshistorien hennes, som er fundamentet for det som jeg har forsket på. Og prøvde å finne svaret på, og mener jeg har funnet svaret på. Helt kort, Belle Gunnes var en av de verste kvinnelige massemorderne i historien, født og oppvokst i Selbu, som også er den bygda der jeg ble oppvokst. Så jeg hadde jo hørt om hennes historie, og lest bøker og sett TV-dokumentarer om hun. Og ofte i slutten av de bøkene så er det store spekulasjoner. Hennes ugjerninger ble jo først oppdaget etter en stor brann som var på gården i La Porte, Indiana i 1908. Og lik ble da gravd opp på eiendommen hennes. Det er forskjellige tall, det er vanskelig å si, for hun parterte dem. Men et sted mellom 10 og 14 lik i hvert fall ble funnet der. Og det er overveiende og sannsynlig at hun tok livet av flere enn det. Akkurat hvor mange, det er det mange spekulasjoner om, og det er ingen som kan vite helt sikkert. Men det er mange som trodde at hun ikke døde i denne brannen i 1908. Det ble funnet 4 lik, 3 barn og 1 voksen person. Men den voksne personen manglet hodet. Det ble aldri funnet. Og det hevde så at det like der var for lite til å kunne ha vært Belle Gunnes, som var en ganske stor og kraftig dame. Så i over 100 år så har debatten rast, og det har vært mange spekulasjoner. Og på den tiden også var det såpass uklart at det ble utlovd en dusør for opplysninger, eller besiktigelser, som kunne føre til at hun ble tatt. Og jeg har lest et sted at det blir gjort besiktigelser hver måned i de neste 20 årene. Så det var mange, mange som trodde de så Belle Gunnes, og det førte til enkelte pinlige situasjoner også, med finere fruer som ble stoppet på tog og beskyldt for å være Belle Gunnes, og som absolutt ikke var det. Men den mest spennende historien er kanskje den om Ester Karlsson. Det var da en dame i Los Angeles som dukket opp i 1931, og hun ble arrestert for å ha myrdet mannen hun jobbet for. Og det begynte å gå rykter ganske fort om at dette kunne vært Belle Gunnes. Det var mange likhetstrekk. Det var lignende motiv, forsikringspenger. Metoden var veldig lik, forgiftning med arsenikk. Så ryktene begynte å svirre. Men Ester Karlsson døde før sin egen rettsak, og før det ble noen avklaring på de beskyldningene som hun ble konfrontert med, at hun var Belle Gunnes. Så siden den gang så har folk bare gjort opp sine egne konklusjoner og meninger om det, basert på et begrenset mengde informasjon. Så jeg bestemte meg for å ta tak i det her, og prøve å finne ut hva som kunne ha skjedd. Så jeg tror vi bare går i gang og blar oss gjennom her. Min strategi er altså å etterforske historien om Ester Karlsson i seg selv, sammenligne påstandene som dukket opp i pressen på den tiden, studere livshistoriene til både Belle Gunnes og Ester Karlsson, og finne håndfaste bevis, altså ordentlige kilder. For eksempel, altså vi starter med avisartikler og bilder, og det er på en måte de kildene som har vært offisielle og som mange hadde tilgang på allerede, og som alle har gjort opp sine meninger rundt. Men jeg vil da gå videre inn som så, og finne vigselsattester, nekrologer, folketellinger, offisielle kilder, som kunne kaste et mye klarere lys på denne saken. Og prøve å se om jeg enten kunne bekrefte hva som faktisk skjedde med Belle Gunnes, om det var Ester Karlsson, eller om Ester Karlsson faktisk var en helt separat dame, som hun selv sa, og at vi kan begynne å lete på andre
felt i forhold til mysteriet om Belle Gunness. Så hele min strategi her egentlig, det handler om å prøve å demonstrere og bevise om Esther Karlsson var en separat person før 1908, da denne brannen var, og da Belle forsvant. Så vi fortsetter rett og slett der historien om Belle Gunness slutter. Og vi har en bildesammenligning her, som har blitt litt berømt i de hele kretsene etter hvert. Den ser sånn ut. Esther Karlsson, var hun Bell? Da har vi da Bell Gunness til venstre her, de to øverste, eller de to bildene til venstre. En yngre utgave i 20-årsalderen øverst, og så har vi kanskje det mest kjente bildet under der. De tre bildene til høyre er av Esther Karlsson, tatt fra avisutklipp. Og det er kanskje det bildet i midten der, som er tatt fra sykesenga, som mange mener ligner veldig på Belle Gunness. Hvis du ser på munnen, for eksempel, kanskje hvis du ser på munnen til dama som er altså Belle Gunness sitt bilde øverst, mot det som er i midten nederst av Esther Karlsson, så ser du den her munnen som er litt sånn skjev. Og det var mange som sa at det var veldig karakteristisk, og at kinnbeina nå var veldig lik. Så det var flere som mener at det her må være Belle Gunness. Så det andre som mener at det ikke var det, basert på bildene. Så det er noen som er helt, de sier at det er umulig å vite egentlig. Så hvordan kommer jeg i gang her? Jeg tok kontakt med de fremste Belle Gunness-ekspertene, både på norsk side og på amerikansk side, og fikk informasjon til etterkommere i denne saken. Og først så snakket jeg med Pat Schaller, som er en etterkommer av Esther sitt offer. Jeg var besøkt hun i Arizona, og intervjuet hun ganske lenge. Jeg fikk mange dokumenter av hun, avisutklipp. Hun var veldig interessert i saken. Og hun visste ingenting om Belle Gunness før langt ut i prosessen egentlig. Men hun snakket blant annet med Suzanne McKay, som er en etterkommer av Belles søster Nellie Larson. Og interessant nok så er begge dem veldig sikre i sin sak på at Esther Karlsson, det trodde de var Belle Gunness. Så apropos Nelly, Belle Gunness sin søster, vi har en bildesammenligning der også. Og det enkelte som har sagt at når de så det her, så gjorde de opp sin mening om at ja, det, jeg tror faktisk at Esther Karlsson til høyre her, som ligner på søstra her da, til Belle, men Det er jo en helt klar likhet her, som det kunne være noe familiært. Flere bilder som jeg fikk av Pat Schaller. Han mann til venstre her heter August Lindstrøm, og det er da offret til Esther Karlsson. Nå tilstod hun jo aldri at hun faktisk myrdet han, og hun døde jo før det ble noen rettssak ut av det. Men som vi skal se, så er det ganske klare bevis, og i hvert fall indisier mot Esther Karlsson på det området. Vi skal komme tilbake til en del av de tingene her. Vi har også August Lindstrøm med noen familiemedlemmer her. Så det er private bilder fra Pat Schaller sin samling. Det her maleriet mener da Pat Schaller er malet av Esther Karlsson. Så hvis vi ser til høyre, så står det Esther, eller EMC, som hun mener da kan stå for Esther Marie Karlsson. Men det er ingen som vet om hun heter Marie til etternavn, men, og det er ingen heller som kanskje vet helt sikkert om det er hun som har malet det, men hun mente da at det her kom fra hjemmet til August Lindstrøm. Så, det som Pat forteller meg her, i tillegg til å gi meg alle de dokumentene som vi skal gå gjennom snart, hun forteller om Esther sitt gravsted, og en nekrolog som skal eksistere, til ektemann Charles Carlson. Hun hadde ikke gått videre med det, og jeg tenkte at ok, men det er jo et fint utgangspunkt for min del, når jeg skal se litt videre på denne saken. Og det er basert på det brevet her, det er en frivillighetsservice, og da, her står det da at Esther Karlsson er begravd i Hemet, California, som er et stykke unna Los Angeles. Men det som var litt snedig, det var at jeg bodde
på den här tiden i Palm Springs, som är väldigt nært Hemet. Det är bara över fjällen, det är under en timme att köra, tre kvarters tid. Och här står det då hvor Carl August Carlsen, som var hans fulle namn, låg begravd. Det står och de är i plott nummer E18 och E17, de är begravd samman. Och så står det också att det är en nekrolog, obituary written for him in the Hemet News on February 13th, 1925. Og at dette kan bli funnet da på biblioteket Hemet Public Library Heritage Room. Så det er helt klare plasser der jeg kunne starte. Så at Esther også kjøpte de her, her gravstedene. Så det er jo flott. Her begynner min etterforskning. Men før vi går dit, så skal jeg vise dere de her dokumentene som jeg fant, eller fikk fra Pat Scholler. Som for så vidt mange andre år har hatt tilgang på. Det er rett og slett saken som den ble rullet opp i Los Angeles tidene, LA Times, i mellom februar og mai 1931. Så vi får en tidslinje her, så har vi satt oss inn, hva var det egentlig denne saken drev seg om? Det som jeg fant ut var jo at det var en veldig spennende sak i seg selv. Og på hvilket tidspunkt og hvorfor ble Bell Gunness dratt inn i det, og hvilke konklusjoner gjorde de seg opp på denne tida. Ok, vi hører først om saken den 19. februar 1931. Her står det, så som dere ser så tar det for lang tid å gå gjennom hver enkelt artikkel i detalj, så jeg har bare limt dem inn på høyre siden her, og så har jeg skrevet inn stikkord til de viktigste opplysningene som står i hver artikkel. Så her er første nyhetssak. Det er en mann fra Lomita, en forstad til Los Angeles, som blir gravd opp. Han døde 9. februar, og sønnen har blitt mistenksom på grunn av finansielle uregelmessigheter. De hadde det var vist en felles bankkonto som var satt opp med Esther Karlsson. Og Anna Eriksson, som også var en nabo til Esther, var også mistenkt for å ha, at det var noe rart her også. Så bare 10 dager etter at den var lagt i jorda, eller faktisk 10 dager etter at den var død, sikkert bare noen få dager etter at den var lagt i jorda i Arizona, den ble fraktet tilbake til Arizona, der familien bodde, så ville de grave opp den, fordi det her var veldig mistenkelig. Selv om han var en eldre mann, så ønsket de det. 2 dager senere, så eksploderer saken i media. Her er første bilde av Esther Karlsson, og det var et bilde her av August Lindstrøm, som da er den avdøde. Arsenikk er absolutt funnet i kroppen, og ikke bare litt, det var nok til å drepe 40 mann. Og det her var sporet til ertesuppa, som han da spiste den dagen. Det står at en del av ertesuppa var ufordøyd, og det var her de fant en høy konsentrasjon av arsenikk. Og damene begynner å beskylde hverandre, begge er jo da tatt inn i arrest her. Og det viser at Eriksson har også blitt forgiftet. Siden det her skjedde. Plutselig så var hun dødssyk av forgiftning. Bankkonto med $2000 var åpnet uka før hans død, og pengene ble tatt ut dagen etter hans død. Og Eriksson beholder $300, som sikkert gjør at hun blir også mistenkeliggjort i denne saken. Det står at Lindstrøm holdt boliglånet på eiendommen som var eid av Charles, som da var Esters avdøde ektebarn. Han døde noen år før. Så det her ligner jo veldig på det som, noe som Bella Gunness kunne ha gjort. Fordi det som skjedde der i Laporte var jo at det kom jo folk friere nærmest, altså som skulle bo hos hun, med jakkefôret fullt av peng, som hun sa at vi må holde det her hemmelig, ta med alt og investere i denne gården. Og så snart at papirene var undertegnet og pengene var satt inn på Esters, eller på Belle Gunness sin konto, så plutselig så forsvant de. Og vi fant jo ut senere hva som skjedde, når de ble funnet i bits and pieces begravd på eiendommen. Så det her er jo lenge før vi hører noe om Belle Gunness, men likevel så ser vi som kjenner Belle Gunness sin historie at det her er det ting som ligner. Dagen etter, 22. februar, de fortsatte å beskylde hverandre. Her er et bilde av Anna Eriksson. Det viser at begge hadde tilgang på gift, og begge holdes arrestert.
Og et sitat her, som vi nok Esther skulle ha sagt til Anna Eriksson, wished him out of the way. 23. Så ser vi et veldig grovt oppsatt testamente I favør av Esther Karlsson. Det står noe sånt som, if I should drop dead, then all my money should go to Mrs. Karlsson. Veldig rart. Og spesielt siden vi vet at August Lindstrøm hadde etterkommere, nære etterkommere I Arizona. Så det her det veldig rart, altså. Andre ting var at begge insistert på at dødsårsaken skulle settes til hjerteinfarkt, før de visste. Men de var helt sånn umiddelbart etterpå. Det ble funnet gift I håndveska til Esther. Og I hele tatt, I den artikken her, så det en hel mengde beskyldninger mot Esther Karlsson. Og hun, men hun holdt seg veldig historisk, nekte for alt. Helt konsekvent. 24. Februar, et nytt sitat som kommer fra Esther Karlsson. I'm sick of taking care of old men. Så her det jo I flertall, og her åpnes det en ny dimensjon av saken. Fordi ektemann Charles Karlsson døde I 1925. Og det var ikke helt sånn opplagt hvorfor. Altså, han ble gradvis syk, han fikk magekreft. Og det har vi hørt før I Belle Gunnes historie også, at det, altså, det fullt mulig at sånne ting kan være forgiftning over tid. Men han døde da I 1925. Men det var en annen mann I samme husholdning som døde rundt den samme tida. Og det skal vi se under mystiske omstendigheter. Og politiet har da begynt å grave litt, og føler at dette vært en etterforskning. Og Eriksson overlever. Hun ble jo da syk. Hun sa at hun ble syk rett etter å ha drukket kaffe hjemme hos Esther. Men igjen, Esther prøver å bortforklare det her, og sier at nei, hun helt opp I koppen sin selv, og det her var tull. 25. Februar. Nå damene her da offisielt tiltalt for mord. Og Karlsson og Gustav Alsen, som var den tredje personen I den husholdningen, begge deres dødsfall skal nå bli etterforsket. For det ingen tvil om at det mystiske omstendigheter. Lindstrøm har også skrevet brev til sine sønner I Arizona, der han sier, bare rett før han død, han hevde å være I fin form, og alive til 100. Han var sikker på at han kom til å bli en gammel mann, for han følte seg så bra. Mens Esther Karlsson på sin side hadde også skrevet brev til de samme folkene, der det sto at Lindstrøm hadde sviktende helse. Så de måtte jo bli ganske mistenksomme, de I Arizona, på å få to forskjellige brev her. Og det står at vittnene ble innkalt, og hele saken nå blir formalisert. Denne artikken har litt mindre informasjon. Det står litt om at de har handlet gift og sånn. Men alle de her gifthandlingene, det kan jo være, altså det var jo rotta der, det var maur, det var mange grunner til at de kanskje hadde gift. Men det mye frem og tilbake med der da. Men det blir jo bestemt at det skal gjøres en formell etterforskning av Karlsson sin historie. Ok, den 28. Februar. Her den første referansen til Belle Gunnes. Men det her ganske interessant, for at artikken handler faktisk ikke om Esther Karlsson. Det handler om en helt annen dame. En rapport om en rik eldre dame I Los Angeles, som de mener matcher Belle perfekt. Og han som hadde ringt inn saken, han hadde spurt, ja, gjeld den dusøren fortsatt på opplysninger om Belle Gunnes. Hun har da rapportert inn I gammel dame, som hun mener helt perfekt til Belle, som lever litt sånn tilbaketrukent. Og det står spesifisert at det ikke forbundet med Esther Karlsson-saken. Men det som litt rart, det står mot slutten, så står det akkurat som de prøver å forsvare at altså, Karlsson ligner kanskje på Belle, men yngre og passer ikke med hennes bakgrunnshistorie. Og det her litt rart, det må jo tyde på at ryktene hadde begynt å gå. At kanskje Esther Karlsson var Belle, siden politiet I en artikkel som egentlig ikke har noe med hun å gjøre, føler han bør forsvare. At de ikke har noe med den saken å gjøre, men at du kanskje ligner litt på Belle hua. Og etter det her så begynner det å skje ganske mye interessant som vi skal se, men først, bare to dager etterpå, eller kanskje dagen etterpå, 1. mars så blir denne eldre damen bare sjekket ut av saken. Det ingen, det bare rykter, og de hadde et langt intervju, og de var helt oppvist om at det her var ingen
Det hadde ingen hold i realitetene i det hele tatt. Så hun er ute av saken i løpet av en dag. Så vi er ferdig med hun. Så går det en måned uten at vi hører noe mer. Og da viser det seg at Esther Karlsson er alvorlig syk. Hun har tuberkulose. Og det var for så vidt ikke noe nytt, og vi skal se litt om det senere, at hun var syk mange år, egentlig. Men her er da det berømte bildet fra sykesenga, som har blitt for mange på en måte beviser på at hun her måtte være Billie Gunness, for her er det store likhetstrekk. Og der er det også det eneste bildet med etterforskerne som står rundt, og de har rett og slett en høring på sykehuset, der de spør ut. 1. mai. Nå begynner vi å komme inn på de sterkeste bevisene for at Esther Karlsson var Billie Gunness. Fordi det var mange som kjente Billie Gunness i Laporte, som var i Los Angeles. Men akkurat den personen her da, han Sylvie, han var i Laporte, men hadde da ønsket, eller politiet hadde sikkert tatt kontakt med noen som kunne komme og bare se på Esther Karlsson og si, ja, er det Bell? Kjenner dere henne? Det er også en veldig, veldig interessant historie om de barna, som det bildet av de barna som ble funnet hos Esther Karlsson. Det ble funnet i en trunk, som det stod, det er rett og slett en kiste. Og det er da en dame her som også kjente familien godt fra Laporte, som nå i Los Angeles, som ser på det bildet og sier, ja, men det her ligner helt perfekt på de ungene som Belle hadde når hun sist så dem. Og hun er veldig sikker i sin sak. Esther Karlsson dør 6. mai, før hun rekker å bli dømt i saken, før rettssaken, og før de kommer til bunns i Billie Gunness ryktene. Men de konfronterte, hun nekta for alt. Hun nekta for at hun drept August Lindstrøm, hun nekta for at hun var Billie Gunness. Hun var helt avvisende til alt. Og beskyldte Anna Eriksson sikkert. Men her står det jo interessant at det var flere vittner som så på Esther Karlsson, som visste hvem Billie Gunness var. Og det er også en del vittner som hevder at Karlsson er for avmagret til å kunne si om hun var Belle eller ikke. Men de har fortsatt ingen forklaring på det her bildet av de barna. Så det er fortsatt et stort mysterium. Men det er interessant, det er en liten rubrikk her, at det var vittner i flertall også, som sa at nei, det er umulig å si om Esther er Belle, fordi at det like er for sykelig, rett og slett. 8. mai så er det en kjempelang artikkel her. Det er to menn, John Daly og John Yorkey, som er på likbesiktigelse for å se om Esther Karlsson kunne vært Belle Gunness. De er helt sikre på at det var Belle. I am positive that she's Belle Gunness. De nevner de her vridningene rundt munnen, kinnbenene, håret som har relativt lik tekstur og alt det der. De erkjenner ja, hun er litt tynner, men hva skal man da forvente etter over 20 år og en hard sykdom. I am positive, står det. Og det her er kanskje enda mer interessant. I witnessed Belle escape the night of the fire in 1908. Og det er John Daly som sier det. Kom litt tilbake til det senere. Karlsson nekte konsekvent for at hun var Belle. Og han Stallman, som er bekjenten her, etterforskeren i saken, skal se på historien før 1909. Og her også, i denne artikken her, så gir Karlsson en detaljert forklaring på sin egen historie, der hun forteller hvor hun kom fra og hvor hun kom inn og alt det der. Så det skal vi komme tilbake til. Jeg skal bare bla oss gjennom tidslinjen her, så vi får oversikten. Så 13. mai ser vi at Eriksson sin rettssak fortsetter, og det er en rapport fra Esther sin begravelse. Debatten fortsetter. She took her secret to her grave, står det. Så står det i parentes, og det står ikke i artikken her, men det står en annen notis som jeg fant i avisen, at Eriksson ble til slutt funnet not guilty. Så hun ble ikke dømt, og hadde rapportert og hadde besvimt av lettelse
av å få en sånn dom. Så da vi ferdig med tidslinja fra Los Angeles tidene. Det her er saken som den framstod i media. Og det er den her, de her informasjonene som alle som har sett på Esther Karlsson-historien og gjort seg på en mening, baserer det på. Så vi har det sterkeste bevisene for at du var Bell Gunness. Det er helt klart de her vitneobservasjonene. Og de her ungene, de mysteriske ungene. Så har en dame, og han ene mann nå, så på de bildene og sa at ja, de er Bell Gunness sine barn. Og de to mennene som uavhengig av hverandre var på likskue og sa at her må være Bell Gunness. Det var en som til og med sa da at hvis jeg hadde møtt det her mennesket i dag på gata, så hadde jeg titulert da som Bell Gunness. Så den var veldig sikker. Men så hadde du der vittnene som ikke var helt sikker. Som sa at liken var preget av sykdom. Og litt annerledes, så de kunne ikke si noe sikkert. På andre siden så har vi det at Esther Karlsson oppga en historie som går fra før 1908, hvor hun kom fra USA og var svensk, og hun kom inn til østkysten og bodde der i mange år, før hun kom til Arizona, gifta seg og kom til Los Angeles. Men Belle Gunness kunne enkelt ha funnet på det her selv. For vi vet jo, vi som har vet litt om Belle Gunness, vet jo hvor utspekulert hun var. Belle Gunness ble jo mistenkeliggjort flere gang i løpet av sitt liv, da hun faktisk myrda. Men hver gang så kom hun seg unna. Så hun var fullt kapabel til å finne opp en ny identitet etterpå, og gi en troverdig forklaring om sin egen historie. Så det er derfor at hvis du spør folk, så er det cirka 50-50 for eller imot. Ok, så her begynner på en måte min etterforskning inn i det nye her da. Så det begynner med et besøk til Hemet, California. Nå er vi tilbake til der Pat Scholler på en måte slapp. Og hun viste meg da veien til Hemet, der hun lå gravlagt. Og videre til biblioteket for å finne nekrologen og kanskje mer informasjon. Der hun faktisk bodde i mange år før. Hun flyttet til Lomita og begynte å jobbe for August Lindstrøm. Her er kartet over kirkegården, og det er to kryss der. Og jeg kjørte dit og ble møtt av noen som viste meg dit og var veldig behjelpelig. Her har vi gravsten til Carl August Carlsen, som da var mannen til Esther Karlsson. Og Esther ligger der. Fordi hun hadde ikke sin egen gravstein. Så jeg må innrømme at jeg hadde litt frysninger på armene når jeg sto der. Og tenkte at det er godt mulig at Belle Gunness ligger et par meter under føttene mine her nå. Så det var ganske spennende. Her har vi jo gravet til han fremst. Og så har vi da Esther som ligger rett bak da. Her er dokumentet som sier at det er de to, og at det var Esther Karlsson som kjøpte denne plassen. Vi går tilbake, så ser vi at det står hennes årstall står, men hennes står der ikke. Og det var veldig mistenkelig for meg den gangen at det ikke står hennes fødselsdato. Det er nekrologen som ingen hadde sett før, fant det. Og her finner vi det første veldig interessante opplysningen som ingen andre visste. Så her står det litt om hva som hadde skjedd, litt om han, at han var luthersk, og så videre og så videre, hvem som sto for begravelsen. Så står det om den her, Mr. Carlson was born in Sweden, came to this country in 1876, settled at Belmont, Arizona. He was married to Miss Mary Cullen at Flagstaff, June 22, 1901, and she died in 1909. Så kommer det interessante for vår sted. On May 27, 1911, he married Miss Augusta Johnson, who survives him. Shortly after this marriage, Mr. and Mrs. Carlson moved to San Jacinto, where they lived for 4 years before moving to a ranch on Girard Street, where they have since resided. There were no children. Okay, de hadde ikke barn. Men vi vet at det ble funnet bilder av barn i kista til Esther. Men Augusta Johnson, hvem er nå det?
Og vi skal se det at det her er faktisk Esther Karlsson. Men hun har da pikenavn Johnson, som hun selv hevda, så vi skal se. Men Augusta, det kommer også opp på forskjellige plasser her. San Jacinto er for øvrig bare fylket der Hemet ligger, så det stemmer veldig med at de var der. Jeg dro til biblioteket og møtte noen hyggelige frivillige som hjelpte meg med mikrofilmruller med gamle avisutklipp, der jeg brukte noen timer på å bla meg gjennom og se hva jeg fant av interesse fra den siden av Los Angeles-området. Og her kommer vi til det her bildet fra mikrofilmen. Jeg skal gå ganske kjapt over det her, fordi det som egentlig står her nå, det er ting som jeg allerede har sagt i stikkordsform fra Los Angeles-tidene. Denne artikkelen ble skrevet da officer Stallman kom til Hemet for å etterforske det mulige drapet på ektemannen og han Alzén, han tredje mann som var i husholdningen. Det står en del interessante ting i seg selv. Det står for eksempel at han Alzén, som var syk, hadde fått stryknintabletter fra legen. Så det var litt andre tider, men det var visst nok da medisin å ta gift mot gift. Ondt skal ondt fordrive, ikke vet jeg. Men i hvert fall så hadde han overdrevet litt, han tok hele boksen og død. Og de trodde at han måtte ha ment å ta livet sitt selv. Men det, ja ja, kanskje, kanskje, kanskje ikke. Så står det litt om gift og at Karlsson hadde kjøpt, Mrs. Karlsson hadde kjøpt gift og så videre. På høyre siden her så står det at Karlsson var syk lenge. Han var operert, kom tilbake og levde i 6 måneder, og det gikk bare nedover, og han død. Så begynner det å stå litt, hva var egentlig forbindelsen med August Lindstrøm, som Esther Karlsson da høyst sannsynlig drept, og ektemann? Og det viser seg at de var uadskillelig gode venner. Og det faktisk så mye at han Lindstrøm hadde kjøpt og finansiert den her ranchen som han bodde på. Og det står her at their friendship had its beginnings when Lindstrom was superintendent at a logging camp near Williams, Arizona, and Carlson was proprietor of a Williams saloon. Så han eide en bar, og han Lindstrom var veldig, veldig suksess med logging, og så sagbruk og tømmer. Så står det, on one occasion when Lindstrom had discharged a gang of Mexicans and filled their places with Swedes, he was attacked by the Mexicans on the street in Williams. Lindstrom, followed closely by the Mexicans, ran into Carlson's saloon. Carlson, standing behind the bar, drew a revolver and killed 3 of the Mexicans. Så, August Lindstrom hadde sparket noen meksikanere og erstattet dem med svensker. Og de ble så forbannet at de jagde ned gata og inn i denne baren. Hvorpå da han Carlson plaffet dem ned, rett og slett. Så står det, a friendship thus formed that was broken only by death. Så det var den saken. Nå skal vi hoppe over her. Nå kommer det en oppsummering av hele saken, hva som hadde skjedd. Du kan gå tilbake og heller lese det her selv hvis du ikke er interessert. Det står litt om pengene, om denne bankkontoen, om lånet, om rottegift som ble funnet. Det står at de accuse each other, altså de beskyldte hverandre for å ha gjort det. She couldn't stand him any longer, she wished him out of the way, og så videre og så videre. Vi skal hoppe videre til begravelsen, og den hadde en fyldig rapport i Hemet-avisa enn i Los Angeles. Her er det nye oppdagelser som blir veldig interessant for oss. Først er det helt rene data og rapporter om selve begravelsen. Hvis vi hopper til siste paragraf her, så står det «The deceased left a sister, Mrs. Christina Byrne of Hartford, Connecticut, and a brother who lives in Sweden. Mrs. Byrne is ill and was unable to attend the funeral. Mr. Byrne came to Southern California to make funeral arrangements.» Det er veldig interessant for oss, fordi her har vi en tredje person.
Det står rett og slett at Esther Karlsson hadde en søster, og det var mann hennes, mann til Christina Burns, som kom for å bistå i begravelsen. Og det her altså etter at Esther Karlsson død. Og vi skal se senere at denne personen også oppgir en historie om Esther Karlsson og avviser blankt at hun kunne ha vært Bell Gunness på grunn av hennes historie, som han mener da er helt enkel å dokumentere. Hvis at det her er Bell Gunness, så måtte hun ha hatt en medsammensvoren her, som kunne ha synkronisert en fiktiv historie som hun da måtte ha funnet opp om sitt eget liv, for å dekke over sin egentlige identitet som Bell Gunness. Det er fullt mulig, og igjen, når vi vet hvor slu hun Bell Gunness var, så har hun gutt kunne ha funnet på det, hun kunne ha betalt dem for å lugge på sine vegne. Her kommer vi også inn i en artikkel som vi skal gå ganske kjapt over. Det her tar mer opp de her vitneobservasjonene. I am positive that she was Bell Gunness. Og det at de så at Bell forsvant. De trodde i hvert fall at de så at hun forsvant før de visste om brannen. It was early in the morning, står det. And I and another man, neither of us knowing that the Gunness farmhouse had burned down during the night, saw a heavily veiled woman dressed in black hurrying across the railroad tracks towards the railway station. I said to my friend, there goes Bell Gunness. I wonder where she's going so early. I had an impulse at that time to stop her. I don't know why. Anyhow, we went on into town, and a few hours later learned the Gunness farmhouse had burned, and she with it. But she did not. We saw her escaping. Så står det detaljert om hvorfor de mener at det er samme person. Og det står også at de hadde sett på de barna og sa ja, det her er Mrs. Gunness sine barn. Det er en klar likhet. Men så ser vi på høyre siden, not Mrs. Gunness. Så det her er da mot argumentet, og det kommer altså da fra han Mr. Burns, som sier han da er gift med søstra til Esther Karlsson. Og han er fra Hartford, Connecticut, på nordøstkysten i USA. Det står, whose wife is a sister of the late Mrs. Carlson, has been in Los Angeles for the past month to assist in unraveling the family difficulties. Mr. Burns was in Hemet for the funeral, and two news reporters said that the attempt to connect Mrs. Carlson and Bell Gunness is ridiculous. Since the life story of Mrs. Carlson may easily be traced. Og da kommer vi først inn i detaljene som er grunnlaget for min egen etterforskning. Historien som han, og også Esther Karlsson selv, før hun død, oppga mer eller mindre hvertfall. Mr. Burns says that Mrs. Carlson came to America from Sweden in 1890, and that she was 25 years old at the time. She lived in Hartford for 17 years and was married there to Charles Hansen, who was drowned 6 months afterwards in New Hampshire. Okay, det er jo mistenksomt. In 1907, she went to Williams, Arizona with an elderly couple as nurse and housemaid. Here she met and married Charles Carlson when the couple moved to a ranch at Hemet in 1916. When Mr. Carlson died in 1923, she moved to Lomita. Vi vet at det var 1925, og ikke 1923. According to Mr. Burns' statement, Mrs. Carlson at no time lived in Indiana, and there is no mystery surrounding her life in any of the localities where she had lived. Det neste som står her, det er en oppsummering av Bell Gunness sin historie, hvem det var. Helt til slutt så står det at han Stallman, han bekjenten som etterforsker saken, skal prøve å få ordning på det her. Finn identifikasjon som passer med hennes egen historie. This will probably include a careful check of Mrs. Carlson's story that she lived in Hartford, Connecticut for 17 years, working for one family, the Cooks, from 1892
to 1909. Vi hører aldri noe mer om det. Vi har heller ikke klart å skaffe politirapporten, eller det vil si altså saksfila for det her. Vi prøvde, jeg satt i lang tid i telefonkø og ble sendt fra etat til etat for Los Angeles politiet. Og ga til slutt opp det hele, kom ingen vei med det. Men jeg vet at det er andre som har prøvd. Og blant annet Andy Simmons, som har vært ansvarlig for det DNA-prosjektet, der de gro opp det like som ble funnet i brann, som de trodde, eller som da skulle ha vært Bell Gunness. Det ligger gravlagt i Chicago, og hun gjorde et storstilt forskningsprosjekt, der de fikk gravd opp hun. Og DNA-resultatene, de er ikke offentliggjort, og jeg vet heller ikke om de er helt klar. Og hun er også helt ærlig på det at de resultatene holder litt tett til brystet, for hun har også planer om å gi ut en bok om det her. Så det må vi bare respektere. Vi har ingen informasjon om DNA stemmer eller ikke om det. Det har vært snakk om å prøve å grave opp Esther Carlson sitt lik, men det er veldig komplisert på grunn av lovene som gjelder i California. De er mye strengere på sånt. Ok, men da er det opp til oss å overta Stallman sin jobb. Det som jeg også glemte å si om Andy Simmons, det var at hun sendte et brev til Los Angeles-politiet og spurte om denne fila. Det hadde jo vært interessant for eksempel å se de ungene, og jeg er jo sikker på at vi ville jo ha sammenlignet med Belle Gunness sine fotografi og kunne ha sagt om det var de samme barna eller ikke. Hun fikk da brev tilbake, der det sto at den mikrofilmen du spør etter, den er ødelagt. Ikke med vilje, men den smelta rett og slett under en lampe, og det var noe varmeskade på det her. Og Andy mente at hun hadde skrevet tilbake og sagt om hun kunne få det lel. Kanskje de kunne finne ut noen ting, men hun hadde aldri hørt tilbake, og vi har aldri fått tak i det der. Så da må vi gå en annen vei, og jeg har valgt å gå mer en slags slektsgranskningsvei. Prøv å ta historien som hun oppga, og jobbe bakover og prøve å finne bevis som enten avkrefter eller bekrefter historien. Her er det Esther sa i Los Angeles-tidene om sin egen historie. Hun var født i Sverige 27. mai 1869, står det. Pikenavnet var Johnson. Det står Johnston med T i avisa, men det er eneste referansen til Johnston med T, så det er trolig en skrivefeil. Hun kom med båt til New York da hun var 15 eller 25 år gammel. Og ulike årstall, ulike utsagn. Vi skal også se at fødselsdatoen hennes også er listet opp som 1879. Så det kan være en skrivefeil. Det er en del frem og tilbake der. Hun jobbet som stuepike for Cook-familien i Hartford, Connecticut i 17 år. Hun gifta seg med Charles Hansen 1908. Interessant årstall. Det er det som er nøkkelåret. Finner vi dokumentasjon fra før 1908, så er hun en egen person, og er da altså ikke Bell Gunness. Hansen drukna i en innsjø i Springfield, Massachusetts, ifølge Esther. De kom til Los Angeles, eller hun kom til Los Angeles i 1909, og så flyttet til Arizona etter det. Og det er ikke helt det, mer informasjon enn det han mann til søstra sa. Han sa at hun for til Arizona med en gang. Men vi skal se det at det er flere bekreftelser på at hun faktisk kom til Los Angeles først, før hun gifta seg med Charles Carlson i Arizona. Så kom de tilbake til Los Angeles-området, og resten kjenner vi. Hun ble da arrestert for mord i 1931, og død bare et par måneder etter det. Her har vi den informasjonen som bekrefter, ifølge avisa da, at hun faktisk var i Los Angeles først. Så vi hopper ned til siste paragraf her, på venstre sida. Mrs. Carlson came to Hartford from Sweden in 1890. She obtained work as a domestic in several Hartford homes, among them being the home of the late cook, Asa Cook, prominent manufacturer. Taken ill while in the employ of the cooks, Mrs. Carlson was a patient for a time in the Wildwood Sanitarium. Later, around 1908, she went to California for her health. Hun sa vel 1909 selv.
There she married the man who before his death was Mr. Lindstrøms business partner. Ok, det andre som er interessant, det er jo bare det at denne saken faktisk er i pressen i Hartford, Connecticut, som er langt unna Los Angeles, det er helt opp i nord på østkysten. Så det kan jo styrke det faktum at hun faktisk var der da. Men igjen, Belle Gunnes, hvis hun flykta i 1908 etter brann, så har hun jo kunnet dratt dit. Så det her er heller ikke noe bevis på noe. Men la oss se på dette navnet hennes. Vi har alltid hørt da som Esther Karlsen, hørt Oma som Esther Karlsen i avisen, gift med Karlsen åpenbart. Men du sa selv at pikenavnet var Johnson, og det finner vi også i nekrologen til ektemannen. Men hvorfor Augusta? Og da kommer vi inn på folketellinger og litt ulike dokumenter her. I 1920 så er det en folketelling for Hemet Township, for å se om vi finner den husholdningen her. Og det gjør vi, cirka midt på her, jeg har gjort det litt enklere. Der ser vi Charles Carlson, så står det Augusta Carlson og Gustav Alsen. Og han vet vi også var i den husholdningen, det var han som svært alle her i strykningtablettene. Hun er nettegnet som er 40 år gammel. Så da har vi både Augusta Johnson og Augusta Carlson, så vi vet at det her må være samme person. Folketelling for Arizona i 1910. Og bare litt for min egen interesse, så søkte jeg opp han ekte mann nå, for å se om jeg kunne finne han her. Og det gjør jeg. Han er, hvis vi ser her, Charles Carlson midt på her, så står det at han er nedtegnet som liquor merchant, som stemmer veldig bra med at han skulle ha en saloon eller en bar. Han står at han er 50 år gammel, og at han kom i 1879. I nekrologen står det 1876. I det hele tatt, det er veldig mye unøyaktigheter med årstall. Det ser ut som han veldig ofte runder opp til nærmeste 10 år, eller 5 år. Noen ganger er det helt nøyaktige årstall, og ofte er det avrundet. Så det finner vi hos han, og vi finner vi også hos Esther. Dette er fra 1900, og jeg tror kanskje jeg fant den der også. Da er han i så fall bonde, 39 år, så det stemmer jo ganske bra. Men det er mer usikkert. Så det kan være han, det kan være noen andre. Charles Carlson er et veldig vanlig navn, og det var flere der som jeg fant, som åpenbart ikke var samme person da. Jeg kan også si at jeg fant mange som heter Esther Carlson, som også var gift med folk som heter for Charles Carlson, men som visste å være helt vidt forskjellige personer. Så, hvis Esther eller Augusta var i Arizona rundt denne tida, og gifta seg med Charles i 1911, vi har jo både dato og alt for det, burde vi kunne finne i folketellingen for 1910. Og det gjør vi. Men det her er interessant. Midt på så står det Esther Hansen, 30 år gammel, immigrert i 1892, som er helt i tråd med 1920-tellingen, da hun heter Augusta Carlson, men med navnet Hansen. Og da husker vi jo Charles Hansen, som etter skigende gifta seg med henne og drukna på østkysten. Så står det at hun jobber som tjener hos en privat familie. Kanskje sheriffen, det er litt vanskelig å se, men i hvert fall så stemmer det her veldig bra. Men det finnes vigselsattester også, og hvis at hun virkelig gifta seg med Charles Carlson 27. mai 1911, så burde vi finne bevis på det. Det gjør vi. Og her ser vi at hun kalte seg faktisk Esther Hansen på den tida. Og vi ser her 27. mai 1911 stemmer på en prikk. Så det her er samme person. Esther Hansen gifte seg med Charles Carlson i Arizona. Så opp til dette punktet så stemmer historien helt perfekt. Men igjen, Bell har enkelt kunnet ha gjort det her og dratt til Connecticut, tatt over eller skapt seg en identitet og i det hele tatt. Så det beviser ingenting. Rett en takk til Pat Scholler som skaffet til vei dem her. Hun sendte dem til meg, og det var veldig fint. For det var en brikke i puslespillet som var viktig.
Da jeg var og spilte piano på Østkysten, opp, og reiste oppover der, så bestemte jeg meg for at jeg tar meg rett og slett en tur til Hartford, selv om det ikke var på konsertlista. Og der fant jeg en del ting av, og fikk god hjelp fra frivillige der, som hadde en del ting klart til meg. Og det neste dokumentet her, det er nøkkeldokumentet i saken. Dette er en liste over alle som gifta seg i det fylket her i 1907. Det står 1908 i directory, men det er listet altså de som gifta seg året før. Og her står det C.G. Hansen og Esther A. Johnson. Vi vet at Belle Gunnes var i Laporte i 1907, og Esther A., det må jo da være Augusta, Esther Augusta Johnson. Så hvis det her stemmer, så vil jo rett og slett si at vi har det beviset på at Esther Karlsen eksistert i 1907, og at hun faktisk gifta seg med en som heter Charles Hansen. Da var Belle Gunnes i Laporte, og hun kunne ikke vært samme person. De her frivillige på museet her, de sa til meg at siden det står i den boka, så vil du kunne finne vigselsattest på The City Hall. Og jeg dro dit, og jeg fikk det. Så her står det da Esther A. Johnson, og alle detaljene, Charles Hansen. Her står det også litt om at hun hadde en far som heter John Anderson. Oppsummering på det. Hennes fullnavn må ha vært Esther Augusta Johnson. Det er litt vanskelig å se om det står 27 eller 29 år gammel. Jeg tipper det står 27. Da hadde jeg i så fall stemt med 1910-tellingen i Arizona, der det står at hun var 30 år. Og det stod da at hun var 40 år. 10 år etterpå. Så det stemmer veldig bra. Men hun sa jo selv at hun var født i 1869, som det er ca. 10 år feil. Så jeg tror da at, at det var en trykkfeil, at hun var født i 1879. Jeg har også prøvd å gjøre litt slektsforskning på svensk side, men John Anderson er et veldig vanlig navn, og det står ingenting om hvor fra i Sverige de kom. Men det er mer. Døde virkelig Charles Hansen av drukning? Det er jo en mystisk historie. Men det gjorde han. Her er en liten nyhetsnotis om det. Og enda mer offisielt, kan du si, her er selve dødssertifikatet. Han død 30. juni 1908, som da er bare noen måneder etter at han gifta seg i september 1907. Og det står cause of death, submission, drowning, probably accidental. Og det var nært Springfield, Massachusetts. Så det stemmer referansen fra påstandene som sto i Los Angeles-tidene. Det står jo probably accidental her da. Og det er jo interessant hvis du ser alt under ett. Det er ganske sikkert, sikkert at du drept han August Lindstrøm. Så har du mann og han kompisen hans. Som død, ja, det kunne ha vært naturlige årsaker og selvmord, men det kunne ha vært hun da. Og han her som drukna, trolig som en ulykke. Det kan hende vi har en svensk versjon av Belle Gunnes. Men det er mer. Her er han Åsa Cook, vet du, som var hadde stor suksess i den tidlige industrielle revolusjonen. Drev med diverse maskineri. Og det er folketelling fra 1900 her også, for Cook-familien i Hartford. Og da burde vi forvente å finne hun der. Og det gjør vi. Helt øverst, i midten der. Så står det Augusta Johnson, servant, hushjelp, immigrasjonsår 1892, som igjen stemmer. Det er det mest konsekvente årstallet vi finner på, faktisk. Det står 1892 flere plasser, og det står 1890 et par plasser. Det står at du er 25 år gammel, født i 1875. Så det er jo på en måte midt mellom de to årstallene som vi har, eller de to årtidene som vi har snakket om. Men det virker som at de ikke var så nøye på de detaljene der. Jeg tror igjen at hun var født rundt 1879-1880, trolig 1879. Jeg tror det.
Men det jo, vi kan jo prøve å finne ut om han Mr. Burns snakket sant om seg selv, og om at hun hadde søster, Christina visst nok, som skulle fortsatt ha vært i Hartford. Og i samme type bok her, 1903 Directory over giftermål, så ser vi at de gifta seg i 1902. Og jeg fant også deres vigselsattest. Her står det dessverre ikke noe om, mer om familie. Det kunne vært interessant å ha fått mer informasjon om hennes familie, så vi kunne ha forsket litt mer, men det står dessverre ingenting om mor eller far. Men Sverige i hvert fall. Hun kaller seg Stina, for kortet navnet sitt, som veldig mange gjorde når de kom dit. Christina. Vi fant hennes nekrolog i en gammel avis. Der det står at hun døde i Hartford i 1951, der hun bodde i 63 år. Det er interessant for eventuelt videre forskning. Søster i livet, Hilma Olsson, og bror Anders Gustav Johansson, begge i Sverige. Så har hun døtre på amerikansk side, som er Mrs. Thomas F. O'Connell. Jeg regner med at de listet opp mannen da, som hun var gift med, og Mrs. Arthur Gerard. Det står at hun var bestemor til to, og at hun også hadde oldebarn. Og de sa til meg på det museet i Hartford at det er nesten helt garantert at de kommer av søstra, og da Esther, fortsatt gjenlevende i Hartford, Connecticut. Og det fører oss til konklusjonen. Og den er for meg ganske klar etter alt det her. Esther Karlsson var en egen person med en egen historie, og det er en bekreftelse fra før 1908, da gården brant i Laporte, og vi vet at Belle Gunness var i Indiana. Og jeg synes også det at denne tredjeparten, søster og mann, styrker saken. At ikke bare Esther og mann, men at det faktisk også er en familie rundt det, som vi også har fått dokumentasjon på eksistert. Så det eneste jeg kan si, mysteriet om Belle Gunness lever videre. Og jeg skal ikke spekulere hva som skjedde med henne. Hun kunne ha dødd i brann. Hun kunne ha flyktet. Det vet ikke han om. Men det heteste tipset som vi alltid har hatt etter denne brann, det var at det måtte ha vært Esther Karlsson. Og jeg tror nå, basert på dette, at vi kan legge den saken tilbake.